ascultă Higgitory Dog! Ia! Ut vinduet ser dere nå Sverd I fjell. Det ble laget til minne om et gammelt vikingslag som skjedde I området rundt her. Etter slaget ved Hafrsfjord har en viss vikingkonge fått æren av å samle Norge til ett rike. Dere kjører nå forbi Stall Frihet, en stor gård med masse hester. Gården har også mange andre dyr. Etter tur, nevn forskjellige gårdsdyr som dere kommer på. Happy to spend time with my children. They're naughty, but I love them.